one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna turn up with my rhythm. But now it feels like waking up, so I'm over. So many things, all the everything, and I know. Beeping, they call and they hold my. I know I can treat you better. Hallo, folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. Ok, sær. Hei, folkens! Nå så tenkte jeg at vi skulle kjøre i gang med under dyna hashtag 6. Videoen som jeg la ut, altså nummer 5, den med Ole Johannes gay edition. Det var veldig delte meninger om hva dere synes om den videoen, og det var veldig mange som jeg tror misforstod, fordi det var en del som skrev blant annet at det her var ikke noe gøy, eller du skulle vært alene. Ok, som jeg sa i starten av den videoen, så hadde jeg snakket med Marius, altså min manager, og han har sagt til meg at det er veldig fint om du i noen av videoene utdyper, for eksempel gay, bifil og så videre, ha med en seksolog, bla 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 bla. Så jeg tror det er veldig mange av dere som misforstod at det blir ikke gøy hver eneste gang. Jeg vil jo på en måte at dere skal få noe ut av de videoene her, at det skal ikke bare være gøy og hit og dit. Selvfølgelig skal jeg snakke om mine egne erfaringer, og det er det jeg på en måte vil gjøre det gøy ut av da. Når dere skriver liksom sånn, det her var ikke noe gøy, så er det på en måte mistet poenget litt, fordi det skulle være lærerikt, og det skulle være en hjelp, på en måte. Så skjønner jeg mener, en hjelp noen. Kom, skal jeg hjelpe deg? Ikke sant? Men nå så kjører vi i gang med en vanlig under dyna. Skal vi bare kjøre i gang? Ja, vi gjør det. Her er det som lurer på hva det vil si å bli befruktet. Det som vil si å bli befruktet, det er at en kvinne har noe som kalles for eggstokker. Dette er ikke sånn, yes, det er riktig. Det er liksom, jeg prøver å lage eggstokkene. Som sitter liksom... Skal ikke jeg vise? De sitter rett ved siden av fitta da, for det er sånn. Og når en mann penetrerer deg, har sex med deg, og han spruter sæd inn i deg, så kan sæden binde seg til disse her eggene, og så blir du befruktet, noe som vil si at du kan få barn. Yay, science! Hvis du lurer på om man burde ha sex for første gang man møter en gutt, nei. Hadde jeg vært deg, så ville jeg latt meg bli kjent med han først, og funnet ut om han er en fuckboy, fordi er han en fuckboy, så fuck han. Men nei. Og hvertfall ikke hvis du er under 16. Ikke sex for deg 16. Det som sier hun er redd for puberteten og lurer på hva hun skal gjøre, det er absolutt ingenting å være redd for når du kommer til puberteten. Det eneste puberteten gjør er at du får mensen, noe som ikke er farlig, du får pupper, noe som er digg og bra, og pluss, du får rumpe, du får kviser da, det kan du få. Så absolutt ingenting å være redd for når du kommer til puberteten. Chill down! Den jeg liker behandler meg som dritt. Hva burde jeg gjøre? Hva tror du? Det behandler han dritt tilbake. Neida. Fjern deg fra han. Hva? Faen, jeg sitter på den stolen som slår han meg. Ja, men så fjern deg fra stolen da. Altså, du trenger jo ikke å gjøre situasjonen så vanskelig. Det som lurer på hva å fingre er, og det som er å fingre, det er at du tar en finger, tommel opp, ja, eller den, eller to, eller tre, eller fire, eller hele knitt. Og så putter du det inn i fitta da. Da fingrer du deg selv. Du kan også ta hånda di i en annen jentes tiss, og så kan du fingre henne. Det er noe man gjør for å komme i gang hvis du skal ha sex, eller så kan man gjøre det fordi man kjeder seg og har lyst til å ha det digg. Du kan også fingre med å bare stimulere liksom oppå. Hvordan ser en jente ut når hun flørter? Jeg er litt usikker på hvordan andre jenter kan se ut når de flørter, men her har du meg da. Jeg så lurer på hva min kleineste sexhistorie er, og det kan jeg godt fortelle dere, men jeg vil ikke fortelle med hvem. Det var en jeg var sammen med, og det var en som jeg akkurat hadde begynt å lære meg å kjenne da. Vi hadde snakket en stund, og vi møttes liksom hele tiden og sånn. Og så var vi på byen med noen venner. Ok, jeg gjør om historien litt, ikke så veldig mye. Og så var vi på byen med noen venner, og det var dritgøy, og vi begge ble egentlig ganske fulle. Og så skulle vi gå fra byen da, og så var begge litt, liksom, begge hadde vært litt sånn der flørte det gjennom hele kvelden, egentlig. Og så... jeg håper dere kan se på, fordi det blir veldig flert. Og så ville begge ha sex da. Så det var mørkt. Klokka var sånn kanskje 2 på natta eller noe. Og så gikk vi bak en bygning. Og det var fryd og gammel, det var veldig... Det var hyggelig det. Så liksom går vi derfra da, og så får jeg en melding liksom på kvelden. Liksom litt senere da. Jeg tror du har mensen, sier han. Og jeg bare, jeg visste ikke at jeg hadde mensen, det var det som var greia, fordi jeg var full, da hadde jeg fått i løpet av kvelden, liksom. Jeg visste ikke det, så jeg hadde jo lagt meg uten å tenke over det, ikke sant? Så bare, ja, fordi fingrene mine er helt røde nå. Og jeg bare, nei! No! Det var drit.
dritflaut, fy hell. Men vi ble jo sammen liksom da, etter det. Ja. Det var flaut, kan man jo si da. Ganske flaut. Jeg blir som sagt, så blir jeg veldig sjeldent flau, men akkurat sånne ting, det var veldig flaut. Det er en som lurer på om det er vondt å ha tampongen i trallalaen. I fitta, mener du? Jeg synes ikke det, personlig. Jeg vet at det er noen som synes at det kan være litt ubehagelig. I hvert fall fordi, altså, ok, jo, av og til så er det litt ubehagelig for meg også, fordi jeg blør veldig lite i det første av mensen. Faen. Men nå har jeg jo ikke mensen fordi jeg går på øpler. Ja, det samme. Jeg synes det er vondt av og til, fordi jeg, som sagt, jeg blør veldig lite av mensen. Da kan det være litt sånn, jeg vet ikke, som sandpapir mellom lårene. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal beskrive det. Ok, fordi at når du har den inne da, og du ikke blør så mye, eller du er nesten ferdig med mensen eller noe, så bare du ler, eller hvis du liksom presser, som når du skal på do og drit liksom, og du bare presser sånn, så kjenner du den. Men det verste med tampong, det er hvis du nesten ikke menser, og du har en tampong inne, og du skal dra den ut igjen. Det er jævlig vondt for å si det sånn da. Jeg anbefaler dere, om dere blør lite, at dere bruker bind. Eller de minste obenene. Hun så lurer på hva hun skal gjøre når hun liker en gutt, men han ikke liker henne. Nei, da kan du enten binde han fast til en stol da. Eller så kan du... Du kan jo typ prøve å hypnotisere han. Lage en hjemmelaget sånn hypnoseball-ting. Kan kanskje funke. Du kan jo bestikke han med penger, for eksempel. Det er liksom så mye. Det bare gjelder å være kreativ. Det er en som lurer på om jeg noen gang har likt en jente. Jeg kan si som så at jeg har vært interessert i en jente. Men ikke sånn, jeg har ikke hatt følelser. Jeg har vært interessert i henne. Sånn at jeg syntes at hun var pen. Og jeg ble litt ekstra glad når hun sa at jeg var pen. I forhold til resten av mine venner når de sa det, liksom. Så jeg var litt sånn, men jeg tror ikke jeg var forelsket. Men jeg var litt interessert i henne, da. Venninnen min tror hun holder på med en gutt, men han sender nudes med mange andre uten at hun vet det. Skal jeg si det til henne, eller skal hun finne ut av det selv? Hvis dere er veldig gode venner, så vil jeg sagt det til henne. Sånn at hun ikke dummet seg ut, eller får mer følelser for han. Så hadde jeg så absolutt, jeg hadde ikke nølt engang, jeg hadde sagt ifra. Jeg er bifull og 12 år. Er det noe galt med det? Burde jeg holde det hemmelig? Og nei, det er ikke sånn at jeg faller for alle girls eller boys jeg ser. Så kjempefint at du har funnet ut av det allerede som 12-åring. Det er noe du absolutt ikke burde holde inni deg. Det er ingenting, det finnes ingen grunn til at du skal holde inni deg. Det er akkurat som å være heterofil, akkurat som, jeg synes det er så trist at folk ikke tør, at folk tror det er unormalt. Det er ikke unormalt i det hele tatt, det er like normalt som at jeg liker gutter, som at du liker gutter og jenter. Tell the world. Hva skal jeg gjøre når kjæresten bare snakker med meg når man har sex? Hva skal man gjøre da? Det er vanskelig, altså. Du kan jo for eksempel prøve å snakke med en, da. Men da må du jo gjøre det mens du har sex, og da blir det jo veldig sånn ekkelt, da. Altså, vær så snill, dere. Altså, hvis dere har en kjæreste som behandler dere som dritt, eller som kun vil ha sex med dere, eller som sender nudes til andre, altså, hvorfor engang spørre meg eller andre personer om hva burde jeg gjøre? Er ikke det en sånn ting som faller naturlig inn? Altså, prat med han, da. Her er det en som lurer på utflod der. Utflod, det er jo det her hvite drittet du får i trusa. Men, nå skal jeg være flink, YouTuber. Og så skal jeg google. Utflod er en væske som skilles fra slimhinnen inn i kjeden og kjertlene i livmorshalsen, nederst på livmoren. Normal utflod lukter litt syrlig, og den kan forandre utseende fra melkehvit til eggehvit. Den er nok så klar i motsetning til mensen, som kan være fra brunlig til rød. Deilig. Er man fortsatt jomfru om man har sex med en jente? Dette er jo noe som... Folk tyder jo det forskjellig om når man sprekker jomfrudommen, om jeg vil si. Noen mener at man mister den når man blir penetrert, liksom. Når man får en kukk i fitten, eller om du er to gutter og du får kukk i ræva, eller om du er to jenter og du penetrerer hverandre med hendene. Altså, det er så veldig forskjellig hva folk... Men jeg vil si at min første seksuelle opplevelse var med en jente når jeg var barn. Men jeg ser ikke på det som sex, fordi jeg visste at jeg ikke gikk inn i det for sex. Jeg var bare nysgjerrig. Så jeg mistet jomfrudommen når jeg var 15, for da hadde jeg sex med en gutt. Jeg vet ikke, folk tolker det forskjellig. Hva skal man gjøre hvis noen prøver å tvinge deg til å ha sex? Nei, da blir du bare liggende, så ta dritten! Men for faen, hvis det blir sånn at du nesten blir voldtatt, så anmelder du jo dritten. Er det sånn seriøst noen ting dere lurer på? Hva er trusinnlegg til? Du har trusinnlegg, og så har du bind. Trusinnlegg er noe du kan ha i hvis du for eksempel sliter med veldig mye utflod, da, sånn at du ikke vil skitne til trusene dine og få deg gnitt opp i fitta hver gang du går ut døra, eller sånn. Så trusinnlegg er noe du kan ha i trusa hver dag. Ja. Here we go. Når er det vanlig å begynne å onanere, er det vanlig å gjøre det når man er 14-15 år? Da er det i hvert fall normalt når du er 14-15 år. Folk begynner jo allerede sikkert ned i 10-årsalderen å utforske seg selv, og hvem er jeg, og hvordan ser jeg ut, og hvordan funker dette, og skyld, det var digg og sånn. Jeg tenker normalt for å begynne å onanere er vel kanskje 12 år, vil jeg tro. Det var da jeg startet, cirka. Når man har mensen, blør man mye da. Hva skal man gjøre hvis man vil kjøpe bind, men ikke vil si det til foreldrene? Hvor mye du blør er veldig forskjellig fra person til person. Det er jo noe du kjenner, og i starten så kan man blø litt mye, eller litt lite, og så kan det forandre seg utover syklusen din, liksom, og med
årene som du vokser. Så i starten så ble det mye, men nå de siste årene så ble det ingenting, og så videre. Hvis du vil kjøpe bind, men ikke vil si noe til foreldrene dine, da kjøper du bind, og så sier du ingenting til foreldrene dine. Altså, å kjøpe bind er ikke ulovlig, og det kan du gjøre alle aldre, liksom. Både det og tampong og... Og hvis du synes at det er flaut å kjøpe bind eller tampong, så vil jeg anbefale å spørre en venninne som har kjøpt det før, eller som kan kjøpe det for deg. Hvorfor kan jenter kjøpe leketøy, og det kan være greit eller artig, men når gutter gjør det, er det bare creepy? Vet du hva? Det har jeg også lurt på. Hvorfor har det blitt sånn at når en jente liksom... Åh, har du dildo? Så digg da. Faen, kan jeg se deg bruke den, eller? Og så kommer det en fyr og bare, da jeg eier en pakkepussy, så er det sånn, ihhh! Du vet hva, jævlig godt spørsmål, det lurer jeg også på. Skal vi gå og spørre noen på Nordic, kanskje? Kanskje de har noe bedre svar enn meg? Ok, let's ask. Hvorfor har det seg sånn, dere, at når, hvis jenter kjøper et sexleketøy, ikke sant? Ja. Så er det liksom sånn, det er så digg og det er så kult, men hvis en gutt gjør det, så er det bare creepy. Hvorfor er det sånn? Jeg tror det kommer litt av at det er vanskeligere for jenter å få orgasme enn menn. Det har jo ikke noe med tabuen rundt det å kjøpe sexleketøy. Nei, har jeg sagt... Men når en jente sier det så er, sånn, så er det liksom kult. Ja. Men hvis en gutt gjør det så er det bare sånn, så ekkel du er. Jeg synes ikke det er noe kult. Jeg synes ikke det er noe... Nei, men skjønner dere hva jeg mener? At det er mer normalt for en jente? Ja. Å ha et sexleketøy enn for en gutt? Ja. Hvorfor kanskje det er sånn? Da. Kanskje. Det stammer fra at hvis en jente ligger med mange, så er hun løs. Og derfor har du masse sexleketøy som du ikke ligger. Jeg tror egentlig det er guttene selv som sliter med å gå og kjøpe sexleketøy og innrømme at de har behov de også. Spør en gutt om han har stukket en finger opp i rassen før, liksom. Det er jo ingen som tør å, innrømme at de har gjort det. Har du gjort det? Men, ja, alle har gjort det. I din egen rumpe? Ja, i min egen rumpe. Ja, hva faen? Alle har prøvd å suge seg. Ser du, og derfor er det ingen som tør å si noe. Si. Skjønner du det, ikke sant? Det er måten du sier det på. Nei, hva faen, nå mistet jeg poenget mitt. Ikke sant? Se, jeg ble helt satt ut. Hvor mange gutter er det som har prøvd å suge sin egen pikk en gang i livet, liksom? Alle har prøvd det. Alle har sikkert prøvd det. Ja, ikke sant? Så det er jo de sånn som... Men nå kommer vi jo litt utenfor tema her, da. Men er det her satt med at jenter synes at det er creepy at gutter... Jeg vet ikke, jeg bare fikk det spørsmålet generelt. Ja, jeg har aldri opplevd en jente som har sagt, å, det er creepy at gutter kjøper sexleketøy. Nei, jeg synes ikke det er creepy. Nei. Men når du tenker på en gutt dytte dilleren sin i et sexleketøy, selvfølgelig synes du det er... Jeg vil helst ikke at det skal bli... Det er ikke eneste betydning med at jenter, når de hører at en annen jente har kjøpt sexleketøy, at de tenker at det er noe digg, på en måte. Det går jo begge. Jo, det er ikke nødvendigvis så gjerne negativt. Nei, ikke negativt. Det er det mer den der, da spør man, Du vil jo ikke ha bilder. Ja, men herregud, det er jo mye vanligere å kjøpe en dildo enn å kjøpe en flashlight. Nei, er det det? Er det det? Jo, hver, det må jo være det. Hver tredje jente i Norge har sexleketøy. Og det tror jeg på. Det gjelder. Det tror jeg på, ja. Og jeg kjenner ikke mange kompiser som har litt av flashlight liggende. Ikke sant? Jeg er mer sånn, jeg føler at jeg får, tror jeg får like mye ut av hånda enn som jeg skulle kjøpt en flashlight. Ja, men så tenker jeg jo det er litt sånn med bifil og heterofil. Altså, det er mer akseptabelt og deilig med to jenter som er sammen og har sex enn det er med to gutter. Ja, men sånn er vel at en jente vet også når hun skal gå ned på en annen jente bedre enn deg. Ja. Det er jo også... Ja, ja, det er jo... Altså, jeg tror jo ikke det at jeg har... Takk for hjelpen! Takk! Da håper jeg vi fikk litt oppklaring i det. Det gikk litt utenfor tema, men sånn er det. Så den her som lurer på hva vibrator er, og vibrator, det er en sånn liten sånn... Se for deg en liten dildo, da. Eller en mini-agurk med batterier, og så klemmer du på den, og så er det forskjellige hastigheter hvor den vibrerer og bare... Og så putter du den på tissen, altså på klitoris. Klitoris som jeg snakket om i forrige videoen, er den lille klumpen. En lille, bittelille sånn hudflik ting. Tang, liksom mellom kjønnsleppene. Putt den på der, og så får du nytelse. Så det er et sexleketøy. Hvor lenge skal man ha sex om gangen? Det her er akkurat som, hvor lenge skal jeg spise? Du spiser din og mett, du har sex til du ikke gidder mer. Så enkelt er det! Verden er så simpel! Jeg tenker ofte på sex er normalt. Det å tenke på sex er dødsnormalt. Jeg tenker også på sex hver dag, liksom. Er man fortsatt jomfru selv om man har onanert? Ja. Er det vanlig å ha vondt i ballene i puberteten? Da tar vi opp Google-friendten her igjen, og så skriver vi vondt i ballene. Av og til kan en vanlig forkjølelse sette seg på testiklene, noe som kan gi smerter. Har du utført en eller annen fysisk aktivitet som kan ha utsatt testiklene for undermålt stor gnissing eller bevegelse, kan det også være med på å lage krøll. Man kan også få smerter i testiklene av bare kåthet, bare så det er sagt. Sist, men ikke minst, varer smerten i mer enn 3 dager, bør du uansett oppsøke lege. Ikke for å skremme deg, men testikkelkreft kan debutere i lav alder.
Nå er det ikke sånn at man skal stole på alt man leser på internett, men det høres jo ikke bra ut at du har, hvis du har vondt hele tiden og sånn. Det er faren min som kjøper mat og sånn i butikken. Hvordan skal jeg si til han at han skal kjøpe bind? Du kan jo for eksempel si at du har skrevet en liten handleliste til han over ting du ønsker deg fra butikken, og så ser han at det står bind, og da sier han ikke, hæ, skal du ha bind? Eller så sier du bare, jeg skal ha det bindet her, kan du kjøpe med det? Og så viser du et bilde, fordi fedre er veldig dårlige på bind, for liksom, hallo, det er jentegreier, liksom. Hvis du synes det er kleint, da, så kan du bare si at jeg skal ha det bindet her, kan du kjøpe med det? Godt litt, det er vanlig sex, trenger litt inspirasjon, så kan være stilling. Noe jeg og han kan gjøre i lag som litt drøyt. Har du noen tips? Du kan søke opp sex på App Store, der har de sykt mange kule apper, hvor du kan gjøre forskjellige ting, Kamasutra, terningsspill, alt mulig, prøv det ut. Om man tror man har blitt gravid, kan man ta en abortpille i tilfelle, liksom. Det heter angrepille, og det kan du ta når det har gått fra med at han har kommet inn i deg, og til 48 timer, altså 2 døgn. Nei, 72 timer, 3 døgn. Det er derfor som regel helsestasjoner er åpne på mandager, sånn fordi folk blir fulle i helgen og har sex uten kondom, og du kan jo bli befruktet liksom, i helgen. Og da kan man dra på helsestasjonen, og så kan man få en gratis angrepille, da. Hvordan få større pupper uten kirurgi? Ok, jeg kan... Jeg kan si dere triks som jeg selv har hørt. Du kommer aldri til å få større pupper uten kirurgi. Men da vet jeg at, ok, jeg kan si en ting da. Det var en svensk youtuber som har kjøpt noen sånne piller som gjør at puppene skal vokse. Men jeg tror ikke på sånt. Men en ting, det er jo da at bak puppene liksom, bak her sånn, så er det jo muskler. Og så fikk jeg lære av denne gymlæreren min faktisk. Hvis man så mange ganger om dagen, fy faen det jævla håret, altså. Så mange ganger om dagen, så gjør du sånn. Altså du tar hendene sånn, og så gjør du sånn. Se for deg da at det rører på seg her sånn. Og det er at når du gjør sånn, så trener du musklene til å bli større, sånn at det ser ut som puppene. De blir jo på en måte større, ikke selve puppen, men muskelen bak, sånn at puppene kan jo stikke mer utover. Men det er en sånn prosess du må gjøre dritlenge, kanskje et år før du ser noe forskjell, sånn. Så jeg ga jo opp etter 2 uker. Alle vennene mine har fått hår på tissen, og ikke jeg. Hva har skjedd med deg? Deg? Meg? Det er ikke en syklus, liksom. Det er ikke sånn at der fikk hun hår på tissen, da er det jeg som er neste, og så er det du som er... Det er ikke sånn det funker. Kroppen utvikler seg forskjellig, og altså, jeg fikk hår og pupper, og jeg kom generelt ganske sent i puberteten. Og det er ingenting farlig med det. Vær glad for at du kan få hår på tissen, du. Hvis gulleroten eller agurken knekker inni deg, hva gjør jeg da? Nei, da lar du bare bli der. Faen, nå kom det enda sånn desperat. Unnskyld. Det er ikke rare spørsmål. Jeg skal respektere at det finnes små som ikke vet hva man gjør. Da drar man til legen. Du kan jo først prøve å ta den ut selv, og hvis ikke det går, så drar du til legen. Hvordan spuner man? Og når man spuner, så ligger man liksom ved siden av hverandre. Jenta foran eller jenta bak, og så gutten foran eller gutten. Dere ligger ved siden av hverandre, liksom på siden, så holder dere rundt hverandre. Det er akkurat som at du tar 2 skjeer, og så legger du de oppå hverandre. Det blir liksom sånn. Det er sånn. Og så cozy. Hvilken sexstilling liker du best? Vet ikke, jeg er kjedelig hvis jeg er solusjonæren. Nei, jeg vet faktisk ikke. Det er så forskjellig fra gutt til gutt hva som funker best, liksom. Når du ser dritløs ut, det er jeg ikke. Sånn at tidligere erfaringer, da, så er det veldig forskjellig hva slags kjemi du har med gutt til en annen, ikke sant? Burde jeg si til mamma og pappa at jeg har hatt sex? BTV er litt awkward, men jeg digger deg. Digger deg og videoene dine. Tror jeg er den eneste gutten. Nei, jeg har mange gutter på kanalen min, så det... Jeg tror ikke jeg er redd for det. Hvis du føler deg komfortabel med å si at du har hatt sex med noen, så sier du det. Jeg vil gjerne anbefale deg å ha gjort det. Det er greit å på en måte vite at du har en trygghet med at folk, spesielt foreldre da, eller andre voksne roller i livet ditt, vet at du har debutert da. Hvordan vet du at kjæresten din liker deg? Hvordan du vet om kjæresten din liker deg? Altså, han har valgt deg som kjæreste da, så det sier ikke det. Det var videoen, dere! Faen, jeg digger den serien her, altså. Jeg digger også at dere er så glad i den serien her, så... Woop woop! Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis du gjorde det, skriv en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei nå!